Hei, jeg heter Kajsa, og 10 år. Dette femte episode i filmen der jeg kjøper gave til matmor. Du har kanskje hørt om meg før. Jeg og hunden Santo har vært med i 2 barnebøker sammen og flere underholdningsfilmer. Men nå skal du få høre historien da jeg kjøpte gave til matmor. Men først må jeg ta inn tøyet! Tøyet er tørt. Jeg kan ta det inn nå. Det er moro å ta ned tøyet. Jeg har trent lenge for å få til dette. Og nå klarer jeg det helt selv. Vil du lære hvordan en gjør det? Man må først ta av klypen og legge klypen i korgen. Så tar en tøyet og legger det i baljen. Ja, klypen skulle i korgen. En må holde tungen bent i munnen for å holde styr på alt dette. Og sokken i baljen. Så må tøyet legges på plass. Baljen er litt vrien å bære. Så skal sokkene i skuffen. Det er utrolig hvor mange sokker matmor har. Hun skulle hatt sokkene i nederste skuff, ikke helt her oppe. Men jeg klarer å få dem oppi. Det er ikke så mange flere sokker nå. Dette er siste sokken. Så skal jeg lukke skuffen og rydde vekk baljen. Baljen er ikke god å bære, synes jeg. Ferdig! Nå må jeg bare ta meg en hvil. Det har vært en lang dag med vask av tøy og lage til frokost og tur, så nå må jeg sove litt. Filmen er laget av hunden Kajsa og matmor Toril Hansen. Flere filmer og bøker ser du på nettsiden tormaha.som. Kajsa har vært med i 2 barnebøker sammen med hunden Santo. Bøkene er ikke å få tak i bokhandelen og kan kun kjøpes via Toril Hansen og nettsiden hennes tormaha.som. Matmor har også skrevet en egen bok bare om hunden Santo sitt liv.
Santo er også med i 5 andre barnebøker. Den ene barneboken er også oversatt til engelsk. Flere filmer og mer om bøkene kan du se på nettsiden. Hundene har også bidratt til å illustrere fagbøkene som Toril har skrevet, om triks og sportrening. Bøkene kan du lese mer om på nettsiden tormaha.com, og kan også bestille bøkene derifra. Bøkene selges ikke i bokhandelen. Dette var slutten på denne episoden om storpuddelen Kajsa. Filmen er laget av Toril.